Hei, velkommen til Norsk Friluftslivs webinar om allemannsretten. Jeg heter Knut Herland og er så heldig å få lov til å være styreleder i denne fine organisasjonen vår. Vi har 18 medlemsorganisasjoner hos oss, og nesten 1 million medlemmer til sammen. Organisasjonene våre det er flotte læringsarenaer for allemannsretten for både barn, unge og eldre. Og kjennskap til allemannsretten har virkelig skutt fort i været nå på grunn av koronaen og mange andre ting. Og natur- og miljøbarometret for 2020 sa faktisk at 82% av denne gruppen har nådd og hørt om allemannsretten. I 2018 var tallet 65%, og dette lover jo veldig godt. Allemannsretten gir oss alle muligheter til å oppleve og bruke naturen. Vi må også huske på at allemannsretten har dype røtter i kulturen vår, selv om den ikke ble lovfestet før friluftsloven kom i 1957. Men det dukker også stadig opp interessekonflikter knyttet til bruk av naturen vår, dessverre. Nedbygging, forsøpling og slitasje på populære utfartssteder er bare noen av mange utfordringer. I dag skal vi sette søkelys på dagens forvaltning av allemannsretten. Vi stiller oss spørsmål om hvordan ivaretas denne retten til fri ferdsel når naturen presses fra stadig flere hold. Vi vil høre om utfordringene, men også løsningene. Jeg har gleden av å introdusere Bente Lier, generalsekretær i Norsk Friluftsliv, som skal lede oss gjennom dagen. Vær så god, Bente. Tusen takk, Knut. Ja, dette året har jo virkelig vist oss hvor viktig allemannsretten og natur er for nordmenn. Det er sånn at når mye er stengt, så har vi søkt ut i naturen. Ikke bare fordi det er lov, men fordi det også er anbefalt. Og den har vært åpen 24 timer i døgnet. Men som Knut også var inne på, dette med nordmenn og natur og bruk av naturen er jo langt fra noe nytt. Det er en del av vår kulturarv. Og det er et perspektiv som er viktig å ta med oss når vi skal diskutere også fremtiden til allemannsretten. Derfor er vi veldig glade for at det aller første innledningen som vi skal ha i dag, der har vi fått med oss Kirsten Wieland Hov, som skal snakke om allemannsretten som kulturarv. Hun er nestleder ved Institutt for friluftsliv, idrett og kroppsøving ved Universitetet Sør-Norge i Bø. Hun har ansvar for faggruppe friluftsliv og underviser friluftsstudentene i blant annet pedagogikk og uterehabilitering. Derfor kjenner hun godt til både allemannsretten og diskusjonene omkring denne. Hei, mitt navn er Kirsten Wieland Hove, og jeg er universitetslektor ved Universitetet i Sørøst-Norge. Det er en kort presentasjon av allemannsretten som kulturarv. Den måten vi behandler naturen på er gjenstand for debatt, diskusjoner og konflikter. Uansett om det er på det helt nære og lokale nivå, eller mer fjerne nasjonale og internasjonale nivåer. Allemannsretten står sentralt, og på engelsk så skrives det «the freedom to roam». Betydningen av det engelske ordet «roam» er å bevege seg uten mål, usystematisk og over et større område. Allemannsretten er ikke kun et forvaltningsprinsipp, men i høy grad fortellingen om vår brukende omgang med naturen. Det forvaltningsmessige, det kan dere. I denne presentasjonen vil jeg derfor tydeliggjøre bevegelsen som avgjørende for kulturarv og dannelse. Min påstand er at allemannsretten er den kulturarven som viser seg gjennom friluftslivskulturen og den kunnskapen som koppliggjøres i friluftslivet. Kulturarven er vår frie mulighet for å bevege oss i landskapet. Vi står, vi går, vi ser, vi tar på og bruker omgivelsene vi har rundt oss. Slik uttrykkes forholdet til omgivelsene i hverdagen ofte mer fysisk enn verbalt. Opplevelser og erfaringer lagres i kroppen over tid. Allemannsretten er en del av den historiske plattformen som friluftsliv hviler på. For tidlige tiders bruk av naturen med fokus på overlevelse, nytte og nødvendighet, til vår tids friluftsliv preget av opplevelse og rekreasjon. Friluftsliv er kulturelt og samfunnsmessig betinget, og forandrer seg med tiden. Men vi prater fortsatt om det enkle friluftsliv, tur etter evne, sporløsferdsel, kultur og naturformidling, noe som er og har vært mulig med avsett i allemannsretten.
Vi knytter minner, mestring og erfaring til steder. Og det med å skape fundamentet i vårt liv. En klangbunn. Gjennom livet så veves vi sammen med omgivelsene, både kulturelle og naturlige. Det skaper forutsetningene for vår forståelse av og relasjonen til natur. Når vi går ut på tur så møter vi naturen med bestemte verdier og forventninger. Det ligger djupt forankret i oss at naturen et felles gode som vi har muligheten for å bruke til både rekreasjon og høsting, men som vi også forpliktet til å ta vare på. Vi har et demokratisk forhold til naturen, et gode som deles og brukes til fellesskapets beste. Det kanskje viktigste ord i fri ferdsel at det skal skje hensynsfylt og med tilbørlig varsomhet. Tar vi for gitt at alle vet hvordan man hensynsfull? Vi tar for gitt at vi sosialiseres i barndomsårene til det å være i natur. Denne immaterielle kulturarv videreføres via generasjoner, kultur, skoler og frivillige organisasjoner. Men hvis det ikke tas inn her, hvor og hvordan lærer barn og nye landsmenn da de verdier og forpliktelser som følger allemannsretten? Dette noe som skal læres. Det ikke bare en lovtekst, men en praksis. Det handler om å lære i og igjennom å være ute. Få kompetanser og viten for å kunne ta vare på naturen, og det gjelder både i grønne nærmiljøområder, de store viddene og til alle årstider. Erfaringslæring danner basis for friluftsliv, og dermed også base for bruken av allemannsretten. Erfaringslæring en pedagogisk metode for å sikre eierskap til det som skal læres, slik at det blir en del av deg. På den måten blir innholdet i allemannsretten en kroppsliggjort forankret kunnskap. Derfor det fortsatt av stor betydning hvordan kunnskapen og verdiene som ligger i allemannsretten videreføres. Når mennesker med forskjellige kulturelle bakgrunner kommer til Norge og blir introdusert til friluftsliv, det ikke nødvendigvis gitt hva som oppleves eller forstås som rett eller feil. Rett handling gir ikke alltid seg selv. Det må læres. Vi må praktisk erfare hva det å være hensynsfull og hva det vil si å fare med en viss varsomhet. Dette et kollektivt ansvar, hvor de av oss som kan og benytter allemannsretten, må være med å formidle den immaterielle delen av kulturarven. Avslutningsvis skal jeg lese et lite dikt fra Fyresdal i Telemark av dikteren Håkon Lie. Jeg vil gjerne takke Peter B. Jørgensen for foto til denne presentasjonen, og for gode faglige innspill fra Anette Bischoff. Bryt ikke gjære, men latt at grinn. Tenn ikke eld i tørrvær og vind. Bryt ikke kvister, skjær ikke bark. Sleng ikke avfall i skog og mark. Skad ikke såflekker, planter og bær. Og fugler og reir i busker og snar. Bryt ikke villmarkas ro og fred. Rydd og sløkk der du slo deg ned. Ferdas i skogen med vakker sinn. Freden og vennleiken der din. Takk for meg. Tusen takk til Kirsten Wieland Hov, som avsluttet med den mest poetiske fremstillingen av allemannspliktene som jeg noen gang har hørt. Allemannsretten altså en grunnleggende verdi og en del av vår kulturarv. I dag allemannsretten nedfelt i friluftsloven, men Norsk Friluftsliv og mange andre arbeider for at den også skal bli nedfelt i grunnloven på lik linje med grunneierretten, som jo den balanserer mot. Forholdet mellom allemannsretten og grunneierretten interessant å dyppe litt inn i. Og til dette så har vi fått med oss Håvard Steinsalt, som førsteamanuensis ved NMBU i Ås. I tillegg til å undervise studentene i Ås om eiendom og hus, så han også selv en ivrig friluftsmann, blant annet gjennom orienteringsgruppa, og han setter ut turorienteringsposter til glede for mange. God dag, og til lykke med seminar. Jeg heter Håvard Steinsalt. Jeg til daglig førsteamanuensis i eiendom
på universitetet på Ås, og jeg har fått beskjed om å snakke om både allemannsrett og eiendomsrett og forvaltning på 10 minutter, og det går jo ikke, men jeg kan jo kanskje komme med noen perspektiver og kanskje noen provokasjoner som dere kan ha moro av videre. Man må jo gjerne begynne med en definisjon, og det vanlige er å definere eiendomsrett som en såkalt restrett, det vil si at har man et areal, så har man i utgangspunktet rett på alle de bruksmuligheter nå og i fremtid som måtte finnes på dette arealet. Hvis ikke det er juridisk slik at det er begrensninger. Og noen sånne begrensninger følger av privatrettslige forhold. For eksempel at jeg kan ha rett til en vei gjennom din skog, og da kan ikke du bruke det arealet til hva du vil som grunneier. Så kan det være ressurser som loven i seg selv holder utenom eiendomsrett. Det kan være alle metaller med større tyngde enn 5, og all olje som måtte finnes på din grunn, den eier ikke du, den eier staten. Og noe lignende er det også at er du innenfor et samisk reinbeitedistrikt, så kan reinsdyra til de som har rettighetene der beite i prinsippet uavhengig av eiendomsgrenser. Men det viktigste er nå likevel de forbud og restriksjoner som følger av lover, av planer, av vernebestemmelser og så videre av offentlig rettslig art. Og så kommer allemannsretten i tillegg, som egentlig kanskje ikke er en begrensning for eierens rett, men eieren må utøve dette sammen med andre. Og som er da beskrevet hos Stang her i dette eksempelet, der han sier at eieren støter på allmennhetens rettigheter så snart han kommer til innmarken, skriver Stang. Det må vel ha vært på vinteren dette da. For skal vi definere en allemannsrett, hvilket jeg gjorde en gang i tiden, så er det altså kjennetegnet ved at det er en adgang til alle og enhver til visse typer bruk på visse typer arealer, uavhengig av hvem som måtte eie grunnen. Sagt på en annen måte, litt i tråd med FNs menneskerettighetserklæringsbestemmelser om mobilitet for alle og enhver, så kan man gjerne si at det er fri bevegelsesfrihet overalt som et utgangspunkt, men så kommer det at det er noen viktige rammer. Og en type der er jo de arealmessige rammene, nemlig at dette må foregå i såkalt utmark. Så definerer ikke loven utmark, men den definerer noenlunde det omvendte. Så dermed må vi jo tro at også når du går på veier og torg midt i byen, så er dette for så vidt utmark etter friluftsloven. Så her går det på aktivitetsformen, og det velkjente er jo motorisert i forhold til ikke motorisert. Litt plunder for tida med elsykler. Men da faller man vel rett ned på en viktigere, nemlig den tredje avgrensning, nemlig at det er de faktiske konsekvensene som ikke må overstige en tålegrense i forhold til skade og plage. Fra først da var det i forhold til en normal grunneierbruk, og så er den senere loven også kommet inn at det ikke må føre til for mye skade i forhold til naturgrunnlaget, hva noe det skulle bety. Det hadde vel vært en god idé også hatt en begrensning i forhold til andre brukere av allemannsrett, kanskje. Ser vi på dette, så finner vi jo fort ut at det er mange muligheter å utnytte allemannsrettene på, også nye muligheter. Så også dette prinsippet er på en måte en slags restrett da, innenfor disse rammene her, og det kan jo krasje med grunneiers restrett hvis man finner på nye ting, og det har de gjort før. En skal være klar over at denne allemannsretten er privat, og den er individuell. Det er når du bruker dette at du har denne retten. Men dere kan selvfølgelig være flere som bruker hver deres rett og går organisert. Historisk er den jo helt nødvendig. Det var jo først langt ut på 1800-1900-tallet at vi hadde faste vinterveier i Norge, i alle fall. Og for å ha mobilitet i samfunnet så var det jo helt nødvendig å kunne ferdes rimelig fritt. Den er også internasjonalt særdeles vanlig. Med fri ferdsel for fotferdsel, og den er slett ikke spesielt norsk eller skandinavisk, som noen insisterer på å kalle denne. Og enda lenger, denne inndelingen av type bruk, det individuelle, det kollektive, altså innenfor en gruppe, og det helt åpne ressursutnyttelsen, det finner vi nesten overalt der mennesker beveger seg i verden.
Selvfølgelig på bygda, som man særlig snakker om når det gjelder tradisjonelt såkalt friluftsliv i Norge, så vil tun og hus og jorder være av typen eneeid grunn, altså en eier har omtrent alle rettigheter, rent og steint, som det ble kalt når man i sin tid opprettet slike eneeide teiger. Men man har også aktiviteter som foregår felles, enten innenfor et gardsområde med flere bruk, innenfor en bygd, innenfor et dalføre med skarp avgrensning mot nabodalføre selvfølgelig. Og aktiviteten har gjerne vært setring, beite og gjerne også jakt og fiske. Det kan være i sameier, allmenning. Har du en felles vei, så er det de som er medlemmer i veien på et eller annet vis som kan bruke veien, og i utgangspunktet ikke andre. Og så har vi det som er en tema for så vidt med allemannsretter, som da muliggjør en helt åpen bruk av, innenfor visse rammer. Men tilsvarende finner vi jo egentlig også i byen, der privathager og industriområder og så videre, det er mer individuelt selvfølgelig. Innenfor et flerfamiliehusområde så vil man ofte ha sameier på lekeplasser, parkeringsplasser, trapper og tak og så videre. Mens det er fri ferdsel for alle og enhver på offentlig vei, torg og parker. Så følger jo dette ofte av plan, men det er jo slett ikke slik at det er plan overalt i byene. Og dessuten har du jo ikke med deg kommuneplanen eller reguleringsplanen, og i hvert fall ikke reguleringsbestemmelsene hvis du går på tur. Da må du kunne se logikken i hva er åpent, hva er for en gruppe avgrenset, og hva er individuelt. Ser du det umiddelbart, så funker byen. På internett så har vi noe tilsvarende. E-post, i hvert fall håper vi at det er innenfor en intern intimsfære, mens Facebook og andre nettsamfunn er gruppeindelt, og så har vi da allemannsretten som gjelder på World Wide Web. Så er det jo selvfølgelig litt konflikter, og det dras i alle retninger her. Har en park ikke lenger funksjon for pene mennesker, så danner det seg fort en gruppe som vil bruke dette til urbant landbruk. Da er det flyttet fra allment til kollektivt. Og etter noen år så vil man gjerne ha hver sin teig, og da har det gått fra kollektivt til individuelt. Dette er det selvfølgelig prosesser på hele tiden, men skal det funke det hele, så må nesten alle disse tingene være til stede i en eller annen form. Jeg skal ikke snakke så mye om statens funksjoner, det lærte dere på skolen en gang, bare påpeke noen ting. Staten eller kommunen eller fylket har ikke allemannsrett. Det er det enkeltpersoner som har, og det følger dermed av det også at de ikke kan inngå avtaler som begrenser allemannsretten. Det gjør de stadig vekk. Allemannsretten kan begrenses, men det skal være via vedtak som må skje på vanlig lovlig måte. Så har jeg en liten refleksjon til slutt knyttet til friluftslovens formålsparagraf som kom i 1996. Den sier jo at formålet med loven, det er å verne friluftslivets naturgrunnlag og sikre allmennhetens rett til ferdsel og opphold i naturen, hva nå det må være, slik at muligheten til å utøve friluftsliv, hva nå det må være, som, og nå kommer jeg, en helsefremmende, trivselskapende og miljøvennlig fritidsaktivitet som da skal bevares og fremmes. Hedelig. Men hva da med vi som driver aktiviteter som ikke oppfyller alt dette? Det kan være helseskadelig, utrivelig, det kan være innenfor rammene av slitasje selvfølgelig, men ganske likegyldig til miljø. Det kan skje i arbeidstida, det kan skje i kulturlandskap eller bymessige strøk. Er vi da utenfor når det gjelder målet for friluftsforvaltningens arbeid, som er en av lovens funksjoner? Kanskje det. Kanskje ikke så dumt, selv om jeg ville valgt noe annet. De skal jo også megle og mene noe om grenser mellom innmark og utmark og andre konflikter som skal oppstå. Betyr dette at denne type aktivitet på en måte går foran og andre på en måte har en bevisbyrde? Det er jeg i tvil om. Og betyr det som intensjon og i fortsettelsen at dette, allemannsretten som sådan, som også loven definerer, skal knyttes til dette. Og leser man disse formuleringene med bestemte øyne, så
værer i alle fall jeg at dette sier er tankegods som er hentet fra en slags protestantisk, pietistisk naturromantikk. Og da blir jo spørsmålet, skal allemannsretten da gjelde klubbene eller sektene som har sitt utgangspunkt i Arne Næss og Nils Forlund, og hva da med oss andre? Og vi baserer oss på allemannsrett fra før 1996 eller før 1957 da friluftsloven kom til. Det var det. Fortsatt godt seminar og lykke til. Takk til Håvard Steinsolt, som var bekymret for om han hadde nok tid, men han fikk jo virkelig med seg veldig mye interessant i sin innledning her. Allemannsretten den gjelder jo uavhengig av hvem som eier grunnen, og de fleste av oss er avhengig av å kunne ferdes på annenmannsgrunn. Og for friluftslivsorganisasjonene som både driver aktivitet og tilrettelegging, er vi naturligvis veldig avhengig av relasjonen vi har til grunneierne og til grunneierorganisasjonene. Vi opplever liten konflikt med grunneierne, og grunneierne er stort sett veldig positive til å tilrettelegge. Med bakgrunn i endringen i friluftsloven i 2012, så hadde vi fra Norsk Friluftsliv sin side også en veldig god dialog med grunneierne og grunneierorganisasjonene omkring veiledere for hvordan vi skal følge de nye reglene i friluftsloven. Og i denne sammenheng så er det viktig å nevne at sammen med retten så medfører det også en del plikter. Alle som benytter seg av allemannsretten skal sørge for å ta vare på naturen og etterlate den i like god stand som da vi kom dit. For å belyse nærmere grunneiernes forhold og syn på allemannsretten så er vi så heldige å ha fått med oss Erling Bergsaker. Han er skogsjef i Norskog og kjenner både grunneierne, friluftslivsorganisasjonene og allemannsretten godt. Han har også vært en sentral person fra skogsiden i arbeidet med utvikling av miljøstandarder for skogbruket. God dag, mitt navn er Erling Bergsaker. Jeg er skogsjef i Norskog og skal snakke litt om allemannsretten og utfordringer slik vi ser det fra skogbrukets side. Utgangspunktet vårt er at allemannsretten oppfatter vi som er grunnleggende akseptert innenfor skogbruk. Allemannsretten da i den forstand at det gjelder fri, rett til fri ferdsel, rett til opphold, rett til å høste bær og sopp og så videre. Så er det likevel noen utfordringer knyttet til allemannsretten som jeg skal gå nærmere gjennom i dette foredraget. Det første er at allemannsretten ikke er ubegrenset. Det sier seg kanskje selv, men vi erfarer at nok noen tar seg til rette mer enn det som er strengt tatt tiltenkt. Vi registrerer hogst i noen situasjoner hvor det åpenbart ikke er grunnlag for det. Og vi registrerer også aktiviteter som kanskje er begrenset i forhold til regelverket. Dette gjelder særlig naturreservater, hvor tradisjonelle allemannsretter kan være begrenset, for eksempel bålbrenning. Så det er begrensninger i rettighetene, og det er viktig at man følger disse. Søppel er et problem, ikke bare for oss som grunneiere, men selvfølgelig også for andre brukere av marka. Og vi mottar en del klager for ulike ting i skogen gjennom årenes løp, og søppel i skogen er noe av det vi oftest får klage på. Søppel er ofte flere kategorier. Det kan være søppel som er tilkjørt, typisk kastet ved en litt avsidesliggende parkeringsplass eller en strekning på en skogsbilvei. Det er en type søppel som ikke direkte kan knyttes til friluftsliv. Så er det typisk søppel kastet i terrenget, som det er fra friluftsaktivitet. Og der er det spesielt en bevissthetsforhold som er viktig at det er det. Man kaster altså ikke søppel, man tar med seg søppelet hjem. Det man klarer å bære ut, det burde man normalt klare å ta med seg hjem. Så har vi en type søppel som er sånn type gjenglemt turutstyr. Det kan være
presenninger som er brukt for å tette en gapahuk, som man kanskje har tenkt noen skal bruke over flere ganger, og så lar man den være der, og så blir de ofte liggende. Det kan være kanoer som er blitt brukt og fortøyd et sted, og så går den ut av bruk, men likevel så blir det liggende og går over til å bli en form for avfall. En type søppel som jeg har sett mer av i det siste, og som irriterer oss en del, er hundeposer. Det er selvfølgelig greit at man plukker opp hundemøkk når hunden gjør fra seg i terrenget, men ta da med posen hjem, ikke kast den i naturen eller heng den opp i trærne. Skogbrann er et tilbakevendende problem eller utfordring, og vi er nå inne i brannsesongen i den forstand at fra 15. april til 15. september så er det generelt bålforbud på grunn av risiko for at bål sprer seg til brann. Her gjør friluftsorganisasjonen en god jobb i å informere om bålforbudet, og det er vi fornøyd med. Det er viktig å være klar over at bålforbudet gjelder også engangsgriller, og så er det også slik at bålforbudet er ikke absolutt. Det åpnes for at man skal kunne brenne bål der det åpenbart ikke skal innebære skogbrannrisiko. Her er det viktig at man ikke overvurderer sin egen evne til å slukke bål, for glør overlever lenge nede i bakken. Så bål som tilsynelatende er slukket, vil ofte fortsatt kunne ha glør som kan føre til brann flere timer etter at bålplassen er forlatt. Så vær tilbakeholden med å fyre bål i forbudstiden. Skogbrann er et stort problem, og i høysesongen 2018 så brant det over 2000 skogbranner i Norge, og de fleste var altså en konsekvens av menneskelig aktivitet. Et annet forhold som vi er opptatt av, det er hensyn til plantefelt. Og plantefeltene var sikret gjennom regelverket tidligere, at det ble betraktet på samme måte som innmark. Plantefelt er ikke lenger sikkert på samme måten, og omfattes nå av den generelle kravet til å ferdes hensynsfullt og med tilbørlig varsomhet. Dette behovet er spesielt viktig i de yngste plantefeltene, der hvor plantene, altså gran- og furuplantene, er lavere enn en halv meter. Der er det viktig at man ikke går på en slik måte at disse knekker. Allemannsretten begrenser ikke næringsvirksomheten, slik vi ser det. Og det er heller ikke andre veien at allemannsretten begrenses av næringsvirksomhet. Det er likevel slik at det er en del sikkerhetshensyn knyttet til skogbruk og skogbruksaktivitet, som det er viktig å være klar over. En hogstmaskin i arbeid har en risikosone, en sikkerhetssone på 90 meter. Og det er ikke fordi trærne er 90 meter, og man kan sikkert bli feltene, men fordi det kan komme fragmenter fra fellaggregatet som kan være farlig på slike avstander, eller opp til slike avstander. Det er også risikabelt å gå tett på maskiner som jobber på velteplass, og så der hvor det er tømmerlunder. Fordi kranarbeid så er det alltid en risiko for at tømmer faller ned. Så for all del går ikke tett på maskiner som jobber i skogen. Det er for å ha hensyn til tømmer, ikke minst. Noen typer aktiviteter bidrar i større grad enn andre til slitasje på terrenget. Typisk sykling og riding, hvis dette skjer i stort omfang. Det er tillatt å både sykle og ri på stier normalt, men store mengder av dette vil føre til slitasje, og planlegges det større mengder av dette, så er det viktig at det avklares med grunneier på forhånd. I det hele tatt, større arrangementer bør avklares med grunneier på forhånd, for det kan være hensyn som skal tas i områdene som ikke nødvendigvis alle er klar over, og som man kan få avklart med grunneier. Det bor
ofte personer både i marka eller tett på skogområder som brukes til utfartsformål. Det er bra. Det bidrar til at kulturlandskapet opprettholdes og er levende. Det bidrar til at innmarka holdes i hevd ofte, og det bidrar til den totale opplevelsen. Men det er viktig å være klar over at de som bor her, de har krav på samme privatliv som beboere i ethvert boligfelt. Så ta normale hensyn til privatliv, også for personer som bor i marka eller tett på marka. Så, oppsummeringsmessig, fra grunneiersiden så er allemannsretten alminnelig akseptert, og vi oppfatter den ikke som truet. Men det er viktig med kunnskap om plikter som følger av allemannsretten, og plikter og begrensninger i denne retten, der hvor dette er bestemt. Kommunikasjon og opplæring om allemannsretten er viktig, ikke minst i tider nå med mange nye brukere av marka. Så med det takker jeg for oppmerksomheten, og velkommen til Skogs. Takk til Erling Bergsaker og til grunneierne. Vi tar kanskje allemannsretten som en selvfølge, men allemannsretten utfordres på mange områder. Vi ser bit for bit nedbygging. Vi ser at den store bruken medfører slitasje. Vi ser at det kan være ønske om å tjene penger på naturopplevelser. Dette må vi ha et bevisst forhold til, og det er det vi nå skal se litt nærmere på i de neste innleggene. Først så skal vi se på strandsonen. Den er en viktig friluftslivsarena for svært mange. Og selv om det i mange år har vært et klart byggeforbud i 100-metersonen, så ser vi at det stadig bygges ned mer og mer. I Oslofjorden for eksempel, så har vi bare nå 1,8 kvadratmeter areal i strandsonen for hver innbygger. Og selv om det ikke er like nedbygget alle andre steder i landet, så er det et stort press der også, og man trenger ikke å begå den samme feilen. Regjeringen sendte i fjor et forslag om at man skulle endre dispensasjonsreglene, slik at kommunene selv kunne dispensere fra planene. Det var det mange som gikk imot, også Norsk Friluftsliv, og vi er spent på den behandlingen som nå skal finne sted i Stortinget. Samtidig så gjennomførte Sivilombudsmannen en undersøkelse som fikk et ganske nedslående resultat. Vi er nå heldige å få med oss Nikolai Winge, som er seniorrådgiver hos Sivilombudsmannen. Han har primært jobbet innenfor plan- og bygningsrett, og har en doktorgrad i rettsvitenskap med titlen «Kampen for arealene». Og han er glødende opptatt av miljørett. Hei, mitt navn er Nikolai Winge, og jeg er ansatt som seniorrådgiver hos Sivilombudsmannen, og har fått anledning til å snakke på dette årsmøtet om dispensasjoner i strandsonen. Mitt innlegg består av tre deler. Del 1 så vil jeg gjøre rede for byggeforbudet i strandsonen og denne berømte dispensasjonsbestemmelsen i paragraf 19.2, før jeg går over til del 2 og gjør rede for ombudsmannens omfattende undersøkelse av 900 vedtak som ble truffet i perioden 2016-2019 i strandsonen i tre utvalgte kommuner. Og avslutningsvis i del 3 vil jeg ta opp spørsmålet om dispensasjonsbestemmelsen er god, om man kan tenke nytt og forklare hva som egentlig har skjedd med kommunaldepartementets forslag om å liberalisere kommunenes anledning til å gi dispensasjoner. Helt siden 1954 har vi hatt et forbud mot å bygge i 100-metersbeltet langs sjø. Og til tross for dette har utviklingen gått i den retning at store deler av de attraktive strandsoneområdene, der det er konflikter mellom allmennhetens interesser og hytteeiere og andre som ønsker å privatisere strandsonen, har gått i den gale retningen. Tall fra SSB viser jo at 70% av indre Oslofjord er utilgjengelig for allmenn ferdsel, og de som forsøker å ferdes langs kystlinjer og kyststier, vet jo at man ofte må ta store omveier rundt i skogen og kyststier som går på asfalterte veier innenlands. Hvorfor har dette skjedd all den tid vi har hatt et byggeforbud som er nokså uttrykkelig? Det står jo også i dagens lov, paragraf 1-8, at det er ikke tillatt
iverksette tiltak i 100-metersbeltet langs sjø. Samtidig så finnes det ikke et forbud i lov uten unntak, og vi har to unntak i dagens lov. For det første så har vi unntaket om at kommunene kan oppheve eller begrense byggeforbudets zone gjennom å fastsette hvor byggegrensen skal gå i plan. Det følger av den bestemmelsen jeg viser til her, tredje ledd, som gir kommunene faktisk vide fullmakter til å gi byggetillatelser i strandsonen. Premisset er at det skjer gjennom planlegging. Og planlegging er jo det styringsverktøyet som vi har for å sikre bred medvirkning, bred utredning, grundig utredning, og sikre ikke minst at det foretas en kontroll av kommunens beslutninger, blant annet gjennom omfattende innsigelse og klagemuligheter. Det andre unntaket er å gi tillatelse til bygg gjennom dispensasjon. Og i motsetning til planlegging så vil dispensasjoner i mye større grad være innrettet mot det enkelte tiltak, der kommunen vurderer fordeler og ulemper ved det tiltaket, og man får ikke denne helhetsbetraktningene man får gjennom planer, og dermed er det også fare for at man gir tillatelse som fører til en bit for bit utbygging gjennom tid. Denne bestemmelsen i paragraf 19-2 er etter mitt syn ikke helt uheldig utformet, fordi første ledd sier at kommunene kan gi dispensasjon. Det gir jo et inntrykk om at kommunene står nok så fritt til å avgjøre om det skal gis dispensasjonssøknad tillatelse eller ikke. Men realiteten er at dette er en bestemmelse som setter to strenge vilkår for når dispensasjon kan gis. Disse vilkårene følger av andre ledd i denne bestemmelsen, som sier at det kan ikke gis dispensasjon hvis dispensasjonen innebærer at de hensynene bak bestemmelsene eller planen det dispenseres fra blir vesentlig tilsidesatt, eller hensynene bak lovens formålsbestemmelse blir vesentlig tilsidesatt, og i tillegg så er det krav om at det skal være klar overvekt av fordeler for at dispensasjon kan gis. Jeg skulle gjerne snakket langt mer om denne bestemmelsen, men det gir ikke 10 minutters tidsramme rom for. I stedet for vil jeg bare fremheve det som er skrevet i lovens forarbeider, for der står det at det skal svært mye til for at kommunene kan gi dispensasjon til ny utbygging i strandsonen. Det står at ny utbygging i strandsonen skal skje gjennom plan, ikke som enkeltvise dispensasjoner. Og det skal spesielt mye til for at det kan gis dispensasjon i 100-metersbeltet. Og ta med oss disse ordene og denne lovintensjonen med oss inn, når vi nå går over til del 2, altså ombudsmannens undersøkelse av tre utvalgte kommuners dispensasjonspraksis i strandsonen. Vi visste jo at kommunene gir mange dispensasjoner i strandsonen. Og klagebehandlingen hos ombudsmannen er på mange måter toppen av isfjellet, eller det gir ikke et korrekt bilde av disse dispensasjonene som blir innvilget nødvendigvis. Vi får ofte klage på dispensasjonsvedtak, men det gjelder ofte de som har fått avslag på dispensasjon, som mener at det er usaklig forskjellsbehandling med hensyn til naboen, naboeiendommen, der det ble gitt dispensasjon på noen år siden, og så videre. Men hva med alle de sakene der kommunene gir dispensasjon, og ingen klager? De vedtakene ønsket ombudsmannen å se nærmere på, så vi valgte ut tre kommuner, og ba dem oversende alle dispensasjonsvedtak som var truffet i strandsonen, både innvilgelser og avslag, i løpet av en 4-årsperiode. Etter en grundig vurdering så valgte vi å rette undersøkelsen mot Kragerø kommune, mot Mandal, som nå er Lindesnes, og mot Askøy. Og til sammen fikk vi oversendt 900 vedtak som vi har gått grundig igjennom. Hva fant vi ut? For det første så vi jo at de aller fleste dispensasjonssøknadene ble innvilget. I Kragerø var det tale om 75% av alle søknader, mens i Askøy og Mandal snarere 97-98%. Og det vitner kanskje om at dispensasjon ble oppfattet som en hovedregel snarere enn et unntak, slik lovgiver har ment. Vi så også, og kanskje enda mer alvorlig, at dispensasjonsbestemmelsen ble tolket feil, håndhevet feil, i majoriteten av de innvilgete søknadene. Her har jo kommunene på mange måter ikke foretatt en tilstrekkelig vurdering av vesentlighetskriteriet. De har lagt vekt på hensyn som har liten eller ingen relevans, og de har også i flere tilfeller blandet sammen disse to vilkårene.
Vi fant også ut at kommunene har i omlag halvparten av alle sakene sendt søknaden på høring til statsforvalter, og statsforvalter har i mange saker frarådet at det blir gitt dispensasjon, og likevel har kommunene i mange saker gitt dispensasjon uten å kommentere hvorfor de har et annet syn enn statsforvalter. Og aller sist fant vi ut at ingen kommuner har foretatt denne kan-vurderingen som paragraf 19-2 første ledd legger opp til. Summa summarum, og jeg kunne sagt masse om disse funnene, men summa summarum så er jo ombudsmannen bekymret over disse funnene, og synes det er urovekkende at det gir så mange dispensasjoner på feilaktig forståelse av paragraf 19-2. Der det ble gitt avslag på dispensasjon, da ble det foretatt en mye bedre, grundigere vurdering av vilkårene i 19-2 andre ledd. Avslutningsvis vil jeg bruke noen ord på denne paragraf 19-2. Er dette egentlig en god bestemmelse? Det har jo vært diskutert i mange år, og øvelsen her er jo å finne en bestemmelse som gir kommunene et verktøy for å kunne fravike lov og planer der det er behov. Hvis vi ikke har en slik bestemmelse, vil jo plansystemet ofte bli for rigid. Samtidig så er det jo nødvendig at denne bestemmelsen kun brukes i de tilfeller hvor det ikke skaper utfordringer for andre sårbare interesser, og at ikke man får denne bit-for-bit-utviklingen. Kommunaldepartementet har foreslått å endre 19-2. Det er ikke første gang de foreslår det, men denne gangen så foreslår de å gi kommunene større styringsfrihet i dispensasjonssaker. De ønsker også at kommunene uttrykkelig kan legge vekt på utbyggers egne interesser og behov, noe som ikke er tillatt i særlig grad etter dagens bestemmelse. Og da dette forslaget ble sendt ut på høring i høst, så ble det møtt med massiv motstand. De aller fleste finner at dette er feil retning å gå. Og ombudsmannen har selv vist til i sin høringsuttalelse til lovforslaget at vår undersøkelse i strandsonen viser at det er behov for kanskje mer kontroll av kommunenes praktisering av dispensasjoner i strandsonen. Og denne motstanden fra mange hold har medført at departementet på langt vei har gått tilbake og nå kun foreslått en mindre justering av 19-2. Det betyr at utbyggers interesser ikke skal kunne tillegges vekt slik det er i dag, og at det fremdeles skal være rettslige vilkår som kan overprøves fullt ut av statsforvalter, av ombudsmannen og domstolene i siste instans. Et lite sånn hjertesukk. Man prøver hele tiden å få denne dispensasjonsbestemmelsen til å bli god. Men det er utrolig vanskelig når vi har en bestemmelse som skal gjelde alle typer tiltak, og som skal gjelde overalt i landet. Går det an å tenke litt nytt? Og nå tenker jeg litt høyt. Går det an å se for seg at man kan få egne dispensasjonsbestemmelser for de ulike delene av loven? For det er så store forskjeller i hvilke hensyn som gjør seg gjeldende, om det er tale om dispensasjon fra plan, om det er tale om dispensasjon fra plankrav, om det er tale om dispensasjon fra byggesaksdelen og tekniske krav, og om det er tale om dispensasjon fra byggeforbudet i 100-metersbeltet. Og jeg synes det er en artig tanke som jeg håper departementet også kan vurdere i fremtiden hvis de på ny skal vurdere endringer av 19-2. Og da synes jeg det har vært gøy å kunne få en bred diskusjon om man kunne få en egen dispensasjonsbestemmelse for 100-metersbeltet langs sjø. Det kan jo, etter mitt syn, bidra til å synliggjøre i mye større grad at her skal det svært mye til for at det kan gis dispensasjon. En slik dispensasjonsbestemmelse kan også utformes slik at den i mye større grad synliggjør hvilke interesser og hensyn denne dispensasjonsvurderingen skal knyttes opp mot. Og ikke minst, og kanskje den største brannfakkelen av det alle, kan det være lurt å legge dispensasjon i strandsonen til et regionalt styringsnivå. Slik var det jo før, og da slipper kommunen på mange måter og ta stilling til disse trøblete søknadene, der de føler et utilbørlig press fra mange utbyggere om å få tillatelse, kan de heller sende det opp i systemet til noen som ikke sitter så nær den beslutningen som skal tas. Tusen hjertelig takk for meg.
Takk til Nicolai Winge for spennende presentasjon og også noen forslag som vi skal ta opp senere om en snau halvtime med politikerne i paneldebatten. Nå skal vi snakke litt om reiseliv. Mot et bærekraftig reiseliv, veikart fra reiselivsnæringen i Norge, så står det blant annet: «Frem mot 2050 skal brorparten av veksten i norsk reiseliv bestå av unike opplevelser som er en reiseverdt i et intakt natur- og kulturlandskap.» Og kjernen i dette reiselivstilbudet, det er jo nettopp allemannsretten. Og det reiser en rekke spørsmål, blant annet rundt finansiering av fellesgoder, som merking og skilting, toaletter, tilrettelegging, infrastruktur og så videre. Det er mange måter å løse dette på, men for norsk friluftsliv er det viktig å fastholde at det å skulle bruke naturen skal være gratis. En som har tenkt mye på hvordan dette kan gjøres, er Ståle Brandhaug. Han er reiselivsdirektør i Visit Sognefjorden og har ledet et prosjekt som har utredet aktuelle tiltak og modeller for fellesgodefinansiering. Hva han og prosjektet har kommet frem til, det skal vi høre mer om nå. Ja, nå skal jeg si litt om prosjekt fellesgodefinansiering, som jeg har holdt på med noen år, med spesielt vekt på det som har med allemannsretten å gjøre, relatert til dette prosjektet. Prosjektet har holdt på siden 2018, og vi har lagt frem forslag til løsninger nå i 2021 i mars. Og det er et prosjekt som har vært drevet av både verdensarvparkene rundt Nærøyfjorden og Geirangerfjorden, der Visit Sognefjord, der jeg er daglig leder, har hatt prosjektlederansvaret, og vi har også finansiert prosjektet via fylkeskommunene og regionrådene i de ulike områdene relatert til Nærøyfjorden og Geirangerfjorden. Vi har også hatt dialog med blant annet NO Reisliv, Virke Reisliv, og prosjektet er også fundamentert inn i den nye nasjonale reiselivsstrategien, spilt inn som strategi- og tiltaksområde der. Og vi har også hatt kontakt med KS, Kommunenes Sentralforbund, i prosjektet siden vi startet. Det er et prosjekt som i utgangspunktet ser på mulighet for å etablere en løsning som kan gå på både utvikling og drift av infrastruktur og tilrettelegging for natur- og kulturressursene i utfordrende pressområder knyttet til reisliv, der den har virkninger både for de tilreisende og for innbyggerne på plassen. Så det handler om å få på plass tilstrekkelig infrastruktur og tilrettelegging rundt utsatte pressområder for natur- og kulturressurser, og det å kunne samtidig kunne regulere trafikken, besøksstrømmene til disse områdene, slik at ikke det blir en overbelastning, spesielt da i forhold til turisme. Som sagt så handler dette om utsatte pressområder, utsatte destinasjoner og regioner som har relativt høyt trykk av turister. Og så handler det om en bærekraftig tilnærming. Vi har brukt grønn konkurransekraft som fundament i satsingen, og også brukt knytninger mot ganske mange rapporter som handler om bærekraft og overturisme og fornuftig forvaltning av kultur- og naturressurser knyttet til reiseliv. Da. Det lager en rekke dokument og notat til prosjektet som vi kan dele linken med også med dere, som underbygger en del av konklusjonene og diskusjonene som ble gjort i prosjektet. Det har også blitt jobbet med FoU-prosjekt knyttet til dette prosjektet for å utrede både holdninger og muligheter juridisk og praktisk rundt dette med fellesgode og besøksforvaltning knyttet til reiseliv. Utfordringene har jo vært at det har vært vekst med store besøkstall på avgrenset geografiske områder. Vi har brukt sårbar natur- og kulturområder, og det er avgrenset offentlige ressurser til å vedlikeholde og tilrettelegge disse områdene i Norge i dag. Det er ingen nasjonale regler for finansiering av fellesgode i Norge. Den offentlige finansieringen er tilfeldig, selv om det finnes støtteordninger og kommuner og stat har et ansvar, så er det veldig ulikt hvordan de faktisk praktiserer dette på destinasjonene. Og så har det vært en motstand mot turistskatt, så den har sett på alternative løsninger når den jobber med dette. Forslag til løsning har vi nå lagt frem i et notat på 12 sider med vedlegg og referanser til utredninger som er gjort de siste 3 årene, så det kan dere også få tilgang til. Og det vi har kommet frem til er at vi vil prøve ut pilotordninger på utvalgte pressområder og få et politisk vedtak rundt dette i Stortinget. Vi har kontakt med både Klima- og Miljødepartementet og Nærings- og Fiskeridepartementet om dette, der en kan prøve ut skiltlesingsteknologi inn til disse pressområdene og også ta betalt på offentlig transport og kommersiell transport inn og ut av områdene, for eksempel krus, buss, tog eller annen type transport, i tillegg til de bilene som kjører inn og ut av disse pressområdene.
Ideen har vi fått fra Svalbard-modellen, som KLD eier i dag, og som en benytter for å komme inn i Svalbard, så må du betale 150 kroner per person, som går til et miljøfond og et tilretteleggingsfond for å ta vare på Svalbard som destinasjon. Her ser dere opplegget for hvordan det kan se ut rundt Nærefjord-området med skiltlesingsteknologien i bruk, og der den tar betalt som sagt fra offentlig og kommersiell transport inn til en større region, slik at disse pengene skal brukes lokalt til å legge til rette for, informere om og ta vare på natur- og kulturressursene i området som følge av disse besøksstrømmene som en da har på, som sagt, utsatte pressområder. Når det gjelder allemannsretten oppi dette, så er vi jo veldig klare over den, og vi har ingen ønske om å måtte ødelegge eller utfordre allemannsretten på noen måte, men vi ser jo der da at den økende trafikken fra turisme gjør at den har behov for virkemiddel som bidrar til både tilrettelegging og besøksstyring, fordi det er litt utenfor kontroll. En ser det på Trolltunga, en ser det på Preikestolen, en ser det andre plasser. Og det blir da et mistilhøve mellom behovet for tilrettelegging og den finansieringsløsningen, praktiske løsningen som finnes i samfunnet i dag. Og grunnlaget for allemannsretten er i ferd kanskje med å forvitre også, og grunneigere, lokalbefolkning og andre begynner å få et anstrengt forhold til disse besøksstrømmene, som faktisk paradoksalt nok er der på grunn av allemannsretten, for en kan ha ingen mulighet for å hindre disse besøksstrømmene i dag, eller gjøre noe spesielt knyttet til dette, annet enn selvfølgelig å eventuelt stenge ned områdene, eller å regulere i bruk av annet lovverk. Men det har det altså ikke blitt gjort hittil i Norge. Sentralt spørsmål er om man kan da jobbe med disse her modellene, selv om friluftsloven og allemannsretten ligger der. Og svaret på det er at friluftsloven er begrensende i forhold til at alle skal kunne bevege seg inn i naturområdet og disse plassene som er omfattet av allemannsretten. Men at det ikke er noen begrensninger rent sånn prinsipielt som gjør at man ikke kan gjøre ting på toppen av allemannsretten. Det finnes mange eksempler på det i dag, i forhold til naturmangfoldloven, sperring av forsvarshensyn, sikkerhetslov, folkehelseloven, matloven og andre ting, som der den faktisk går inn og overstyrer allemannsretten i enkelte tilfeller. Det som er klart da, er at siden den ikke har absolutte begrensninger rundt allemannsretten, så er det mulig å tenke seg en fellesgodefinansieringsløsning, rent som juridisk, inn mot allemannsretten, der den faktisk kan være med på å styre trafikk, begrenset trafikk, avgrenset trafikk, også ta betalt for besøkende inn til større regioner, slik at den kan bruke disse midlene for tilrettelegging. Det handler altså ikke nødvendigvis om å ta betalt for å gå på en sti, eller komme ut i et naturområde, eller være ute i utmark eller innmark, men det handler om betalingsløsninger på vei inn til en større region, et større område, sånn som vi så med Nærøyfjorden, ikke sant, der den kunne ta betalt med skiltlesing og på kollektivtransport inn til Nærøyfjordområdet. Men når den først er kommet inn, så beveger den seg selvfølgelig fritt rundt på alle disse områdene som normalt da. Men da har en besøksstrøm som kan betale for tilretteleggingen. Den har også en mulighet for å begrense trafikk, biltrafikk inn til området ved å sette priserne dynamisk høye når det er stort press og lavere når det er mindre press i områdene. Slik at den har en reguleringsmekanisme og en inntektsmekanisme som kan faktisk være å understøtte allemannsretten og faktisk kanskje være med på å forsterke allemannsretten, slik at det blir en bedre opplevelse for oss som bor på plassen, en bedre opplevelse for tilreisende, og der vi også får større ressurser til å tilrettelegge, og der vi faktisk også får et system som kan være med på å styre disse her besøksstrømmene som kommer på utsatte plasser som følge av tilreisende og turisme. Så som det står i rammen her på denne sliden her, det kan også hevdes at regler om finansiering for å hindre slitasje og overdreven bruk av spesielt populære områder faktisk vil understøtte friluftslovens formål om å verne det, og dette med å bevare og fremme miljøvennlig fritidsaktivitet. Så at vi ønsker ikke å måtte ødelegge eller utfordre allemannsretten. Vi tror heller at vi må se på i Norge en slags allemannsretten 2.0, der vi faktisk må tørre å ha diskusjoner rundt og prøve ut pilottestinger på utvalgte områder for å se på besøksstyring og en betalingsstrøm som gjør at en kan tilrettelegge området og ta vare på områdene på en enda bedre område. På en enda bedre måte. Det var det jeg hadde tenkt å si nå, så får dere også stille meg spørsmål og kontakte meg direkte som prosjektleder hvis dere har andre ting dere lurer på i forhold til dette prosjektet og hvordan vi ser på dette rundt allemannsretten. Og vi ønsker gjerne en dialog med dere om dette hvis dere har gode innspill eller synspunkt som er relevante for oss. Takk. Takk til Ståle Brandshaug. Det blir spennende å høre etterpå i paneldebatten hva politikerne tenker om dette forslaget om en pilot på innreiseavgift.
Men det finnes også andre måter å regulere ferdsel på. I 2020 så ble paragraf 15 i friluftsloven endret, slik at kommunene kan regulere ferdselen på områder hvor utfarten er stor, uten at dette stadfestes av statsforvalteren eller fylkesmannen. Dette var en endring vi i Norsk Friluftsliv var sterkt imot, for vi frykter at terskelen for kommunene da til å innføre den typen reguleringer kan bli for lav. En kommune som har brukt rettigheten er Stad kommune. De innførte i fjor telt- og bålforbud i Hoddevik, som er en kjent og populær strand for bølgesurfing. Hvilke vurdering og hensyn kommunen la vekt på i sin beslutning, og hvilke tanker de har gjort seg, det skal vi få høre nå. Og til det så ønsker vi velkommen assisterende kommunedirektør Kristine Dahl og rådgiver friluftsliv Arild Vonheim. Stad kommune innførte i 2020 forskrift om atferdsregler etter friluftslova i Hoddevik i Stad kommune. Innfallsvinkelen til den saken var det at forskriften skulle være ett av flere verktøy for å ta i vare naturmangfoldet og kulturarven på staden og i området, og å legge til rette for en bærekraftig stad og samfunnsutvikling. Til å ta dere gjennom litt av formålet med arbeidet og si litt om evalueringen i etterkant av innført forskrift og veien videre, så har jeg med meg Arild Vonheim, som rådgiver for friluftsliv, medan jeg selv heter Kristine Dahl og er assisterende kommunedirektør. For å forstå på en måte Stad kommune sin tilnærming til forskriften og vårt behov for den, slik som vi ser det, så kan det være greit å kjenne til litt om vår plassering i Norge. Vi ligger på vestkysten på grensa mellom, vi er en del av Vestland fylke og grensa til Møre og Romsdal. Yst ute her finner vi mellom annet Hoddevik. Bildet som dere får opp nå viser forskriften slik den er godkjent av det politiske utvalget. Det er en forskrift som har fem paragrafer, ett om formålet, sikre og bevaring av kulturlandskap og kulturmiljø, ta sikte på å verne dyr og planteliv, og motverke ulemper for grunneigere sin bruk av området, og fremje naturvennlig friluftsliv til glede for alle. Til høyre ser en da kart som viser områder som forskrifter gjelder for i Hoddevik. Vår tilnærming til forskrifter var jo som nevnt å legge til rette for å ta i vare kulturarven og naturmangfoldet i Hoddevik. Og her har vi tatt inn et utdrag fra kulturminneplanen som sier det blant annet at Hoddevik har et helskapelig kulturlandskap, lite påvirket av nyere inngrep. Det er gode høve for å verne om dette landskapet samstundes som naturverdier og friluftsinteresser blir tekne vare på. Området Hoddevik er med i et nasjonalt utvalg av spesielt verdifulle kulturlandskap. Dette området bør således være et av Stad kommune sine utvalgte kulturminner. Som dere ser så, og forstår, så er jo Hoddevik en del av et utvalgt kulturlandskap, og der foreligger ulike rapporter og planer for vern og skjøtsel av dette her verdifulle området. I 2012, som daværende fylkesmann, nå statsforvalteren, oppfordrer jo da daværende Selje kommune, nå inngår i Stad, til å ta en aktiv rolle som eier av den nasjonale kulturlandskapsstatusen og som en ressurs for aktivitet og utviklingstiltak knytt til Hoddevik. Hoddevik grunneierlag har vist engasjement for tilretteleggings- og utviklingstiltak, men venter på en grunnleggende samhandling med kommunen. Hvordan den samhandlingen nå skjer i dag, det vil Arild Vonheim komme litt inn på. Så ser en jo det at
kulturminneplanen at det står at området har lite inngrep og på mange måter framstår slik som det har gjort siden tidenes morgen. Det betyr likevel ikke at Hoddevik har stått stille i tid. Hoddevik har i dag en mangfoldig bruk og funksjon. Et søk blant annet i Visit Nordfjord, altså destinasjonsselskapet som Stad kommune er en del av, viser jo blant annet nå alle de tilbudene som en finner i Hoddevik. Alle disse her aktivitetene gjør jo det at en har en behov for en koordinering av interesse og ivaretaking av kultur- og naturmiljø. I 2020 så kontaktet grunneigerne Stad kommune og ba om hjelp til å komme seg videre og finne gode og egne måter å forene og interesse og ta i vare både friluftslivinteresse, men også landbruksinteresse. Da oppvarte startet en sak med oppstart av arbeid med forskrift om åtferdsregler. Der en ser og viser til at bygdene, det var to områder dette gjelder, men nå konsentrerer vi oss om Hoddevik. Da så en at Hoddevik har utviklet seg til et populært utfartsområde over tid, og at dette medfører ulemp og utfordringer mellom annet for grunneigere, dyr- og planteliv og sanitære forhold. Og at skriv fra grunneigere, næringslivende, lag og organisasjoner, ber da om kommunen sin hjelp til å håndtere de utfordringene som bygdene eller som bygda har. Og da la vi til grunn at det var viktig at vi snarest klarte å identifisere avbøtende tiltak som kunne gjennomføres på kort tid. Det betyr at vi ikke så på det med forskrift som det eneste avbøtende tiltaket for å håndtere utfordringer knyttet til friluftsliv. Vi var da tydelige på at fastsetting av en lokal forskrift, den setter friluftslova sine regler, mellom annet om telting til side, noe som vi da var klare over, innebar avgrensing av innbyggere når de besøkende sin handlefridom. Vi peker også på at det er et viktig demokratisk prinsipp som blir lagt til grunn i friluftslova, om det med retten til å utøve friluftsliv. Vi var også veldig merksomme på at en generelt skal være varsomme med å sette til side allment av sin ferdselsrett og rett til mannlemmerne telting i utmark. Og at allemannsretten, som nevnt, er et sterkt demokratisk prinsipp så langt tilbake til Magnus Lagabøtes landslov. Så vår tilnærming da var det at vi måtte at retten til friluftsliv det må vektes da opp mot omsynet til plante- og dyreliv, kulturmiljø, sanitært løve og grunneigende interesse. Vi kom da fram til blant annet et behov for å regulere det som var knyttet til telting, og spesielt det som gikk på det med bålbrenning. Det betyr at vi ikke tok hele spekteret av virkemiddel som vi i prinsippet kunne ha hatt eller lagt inn i en forskrift, nemlig å forby ferdsel og så videre. Det hadde vi ingen intensjon om. Det var spesielt det med telting og bålbrenning spesielt som var en utfordring som vi ønsket å håndtere. Det har jo også det grunnleggende rettsprinsippet om at inngrep i den enkelte sin rettssfære ikke bør gå lenger enn absolutt nødvendig da. Så vil Arild Vonheim, han vil si litt om de avbøtende tiltakene som vi gjorde i fjor, sånn at forskriften må ses på som en del av en samlepakke. Vær så god, Arild. Ja, takk. Vi har gjennomført bygdemøte med grunnleggerne. I tillegg så har vi også hatt samtale med dem med jevne mellomrom. Grunnleggeren er en viktig part som vi føler må bli hørt i den saken her. Vi har også fått ut bra med informasjonsskilt for å informere om forskriften. I tillegg så har jo idrettslaget skiltet og tilrettelagt turløype. Vi har også innført digital informasjon gjennom iSpot-løsninger for å informere om forskriften for de som kommer kjørende til Hoddevik. Så har vi også i tillegg til det så har vi også fått plassert ut toalett som har vært gratis bruk for de som gjester Hoddevik. Samtidig så har vi også hatt ut bosskonteiner der en kan få kvitte seg med avfall, så en slipper at det skal bli liggende igjen i naturen.
For å kartlegge turisttrafikken her, så har vi kjørt trafikktellinger. Vi har også vurdert grønne transportløsninger for Hordvik-området. I samarbeid med fylket så er det utvidet en rasteplass der så det Hordvik-skiltet står. I tillegg så har også fylket fått henvendelser om både å utvide med flere møteplasser og gatelys i Hordvik. Vi har hatt et samarbeid med Sjøredningsklubben, som har satt opp skilt for å informere både gjester og surfere om risikoen med strøm under sjøiske strømmer i området. Kartlegging av vannkvaliteten har vi tatt en runde på, samtidig med utslippsløyve. Og så har vi sett litt på det med parkeringsløsninger for reisende. Ser vi litt på veien videre, så har vi gjennomført en evalueringsmøte der grunneierne har fått lov å komme med tilbakemelding om hva erfaringer de hadde med forskriften i fjor. Og det har vært gjennomgående positive tilbakemeldinger fra grunneierne til oss i Stad kommune. Vi skal også ha en politisk orientering om forskriften. Samtidig så tar vi også en gjennomgang av innholdet i forskriften og området. Og så pågår det tverrfaglige møter med jevne mellomrom der vi jobber for å se hvor vi kan rigge oss best mulig for sommersesongen 2021 med tanke på tilreisende gjester som ønsker å bruke Hordvik-området. Skal vi også selvfølgelig behandle innkommende klagesaker. Og så kan jeg også nevne at næringslivet og lokalbefolkningen blir også hørt med deres sine synspunkter. Så det er kort ifra evaluering og veien videre fra oss i Stad kommune. Da sier vi tusen takk til Kristine Dahl og Arild Vonheim. Dette skal vi også ta videre med politikerne om litt. Men også organisasjonene har naturlig nok meninger om dette. Vi har derfor bedt Anne-Marie Planke i Den norske turistforeningen om å gi noen kommentarer. Anne-Marie Planke er avdelingsleder for natur og friluftsliv og har lang og bred erfaring innenfor friluftslivet. Hei, og takk for muligheten til å kunne få lov å komme med en kommentar, spesielt til den siste innlegget fra Stad kommune. Allemannsretten, den er veldig viktig for oss alle sammen, og den ligger på en måte sterkt nedfelt i vår kultur. Samfunnet vårt er basert på denne retten, så det å innføre innskrenkninger på allemannsretten, det bør ligge kommunene tungt for hjertet. Men alle vi som har vært på tur og feriereiser de siste årene, vi vet at det noen plasser er store utfordringer. Det gir stort press og slitasje på både lokalmiljø og naturen og friluftslivet ellers. Så vi er helt enige om at noen plasser må det innføres tiltak. Men det er hva slags tiltak som skal innføres og hva det skal innføres som er spørsmålet. Og det er absolutt veldig mange kommuner og lokalsamfunn som gjør en utrolig stor og god jobb med de utfordringene de står i. Det er også lokalt at de største og beste løsningene vil ligge. Men heldigvis jobber også forvaltninga både på regionalt og sentralt nivå med å finne gode tiltak og strategier som kan virke avbøtende. Og det er for så vidt forståelig at noen kommuner, sånn som Stad kommune, har behov for å innføre forskrift for å regulere ferdsel og teltforbud. Og det viser også til at de gjør en veldig god og grundig jobb før de innfører det. Men vi stiller likevel spørsmålet på om det har vært gjort en bred nok og tilstrekkelig nok vurdering i forkant. I de aller fleste tilfeller mener vi at positive tilrettelegginger, sånn som informasjon, kanalisering og styring av ferdsel, lage besøksforvaltninger, god opplæring, vil gi vel så gode resultat. Jeg vil komme inn på tre sentrale punkt på det arbeidet her.
For det første så mener vi at det er veldig viktig med langsiktige og helhetlige planlegginger i områder der det er mye trafikk, og ikke hoppe på enkle forbud for å løse et akutt problem. Tilrettelegging og god besøksforvaltning og informasjon krever både tid og ressurser. Så ressurser, kommunene må kanskje tilføres mer ressurser. Men på sikt så kan dette gi bedre løsninger for fellesskapet. Og her er det absolutt også veldig viktig å involvere alle relevante aktører i å finne disse gode løsningene lokalt. Mitt andre poeng er at lover og regler, det som er knyttet til ferdsel i norsk natur, bør være mest mulig, skal vi kalle det, universelle. Hvis kommunene nå innfører ulike tiltak, ulike plasser, på ferdsel, på teltslåing, på camping, så vil det bli vanskelig å orientere seg om hva slags regler som gjelder karta. Å ha veldig ulike restriksjonsnivå rundt omkring i landet gir en veldig uoversiktlig situasjon for brukerne og et uoversiktlig bilde, og det vil være veldig vanskelig å forstå. Så her oppfordrer vi statsforvalteren om å følge med på hva som skjer på området. Når en kommune nå kan innføre disse innskrenkingene av allemannsretten på egen hånd, må statsforvalteren følge godt med og sikre en enhetlig forståelse og tolkning av lovverket. Dersom det ikke er noen vei utenom en eventuelt forbud, så må absolutt gode begrunnelser baseres på god kunnskap. Vi er nå ferdig med å sende et høringsforslag når det gjelder teltforbud rundt 8 betjente turisthytter i Lom kommune i fjellet. Og forslaget det går ut på at det skal være minst 1 kilometer eller opp til 1 kilometer som skal innføres forbudssoner rundt hver av disse hyttene. Disse sonene mener vi i DNT er unødvendig store, og slik sett vil det begrense den allmenne ferdselen unødvendig, rett og slett. Mitt tredje og siste poeng er at vi også må jobbe med god opplæring for å ferdes ute på en god måte. Vi frivillige friluftsorganisasjoner har en veldig viktig rolle her. Det er et stort behov for å øke kunnskapen og hvordan vi skal ferdes hensynsfullt og ta vare på både natur og kultur når vi er på tur. Nå i mai så lanserer vi DNT et eget kurs, et digitalt kurs om allemannsretten og sporløs ferdsel. Og det er nettopp for å bidra til god opplæring. Og vi tror at god opplæring det blir viktig fremover. Så med disse 3 poengene så takker jeg for meg, og vi håper at vi finner gode løsninger fremover for å ta vare på både naturen og lokalsamfunnet og få folk til å trives ute i norsk natur. Så takk for meg. Tusen takk til Ann-Marie Planke for disse kommentarene. Det skal følges opp nå veldig raskt med politikerne. Og de vi skal ha med oss da, det er Lene Westergaard Halle fra Høyre og Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet. Og de kommer faktisk padlende. Velkommen. Det var en veldig sporty ankomst da. Det var veldig gøy. Har dere lyst på en kopp kaffe å varme dere på? Veldig gjerne. Vær så god, sitt ned. Så det var veldig moro. Er dette en vanlig foreteelse, eller er det til ære for... Jeg skulle ønske jeg kunne si det. Det er jo sånn vi jobber hver dag på Stortinget, dette her. Men det så ut som dere har vært ute og padlet tidligere også, da. Det var ikke første gangen dette her. Det var ikke helt første gang, nei. Men kajak tror jeg faktisk var på det en gang før. Ja, du har det, ja. Ja, så jeg var nervøs, men jeg klarte å... Jeg er fortsatt tørr. Jeg er fortsatt tørr. Selv jeg følte jeg alt for godt på trynet med en gang. Men, imponerende. Jeg kom meg innom det. Nei, takk for at dere har lyst til å komme hit og diskutere friluftsliv. Vi har hatt noen veldig spennende innledninger på ulike temaer knyttet til allemannsretten. Og mange av de tingene som ble tatt opp der har vi lyst til også å høre deres meninger om. Og nå sitter vi jo i strandsonen da, midt i den.
Og det jo en viktig arena for veldig mange og veldig mye friluftslivsaktivitet. Og så ser vi jo at en trussel her, særlig i strandsonen, jo denne bit for bit nedbyggingen. Det har vært strenge restriksjoner på 100-metersbeltet i veldig mange år. Men vi har i dag hørt rapport fra Sivilombudsmannen, som viser at i de tre kommunene hvor de har undersøkt dette, så det nesten så godt som i alle dispensasjonssaker, så går saken igjennom. Og i Indre Oslofjord og nedover her, så jo presset aller størst. Jeg ble fortalt at det så lite som 1,8 kvadratmeter til rådighet for oss som bruker denne arenaen, så mye plass det faktisk til hver og en av oss i dette området. Og så ille det jo ikke alle andre steder, men det viktig at vi ikke begår samme feilen andre steder. Og et av de tiltakene som Vinge foreslo i sin presentasjon, det var at man skulle ha ulike typer av dispensasjonsbestemmelser, avhengig av hvor man skal bygge og hvor stort tiltak Og han foreslo også at nettopp når det da gjelder 100-metersbeltet, at det kanskje skulle løftes ut og ikke være en kommunal beslutning, men overlate det til regionene, fordi han mente at det et utilbørlig press på kommunale saksbehandlere. Så jeg spent på å høre, hva tenker dere om dette med bevaring av strandsonen og dispensasjonsmuligheter? Jeg kjenner jo debatten veldig godt igjen, fordi jeg jo fra Vestfold, og der jo, vi har jo ganske mye mer enn det håndkledet der i strandområder. Bare der jeg bor så har vi vel 10 kjempesvære strender med veldig god plass. Men vi kjenner jo igjen debatten, særlig kanskje i Færder kommune ute på Nøtterøy og Tjøme. Der har det vært ganske hardt press og høyt konfliktnivå. Det har vært bygget mye i strandsonen hvor det ikke burde ha vært bygget, og nå rulles det jo opp da, sak etter sak etter sak, hvor det gitt dispensasjoner som ikke burde ha blitt gitt. Så ned også så dette definitivt en veldig sånn høyaktuell debatt, ikke bare fordi dette har pågått over tid, men fordi vi har noen sånne konkrete eksempler som veldig, veldig grove. Og så tror jeg kanskje koronatiden har gjort folk litt sånn ekstra oppmerksom på det, fordi vi har blitt så bevisst på at det å sitte på hjemmekontor hele dagen gjør at vi så glad for å komme ut da, og ut i naturen og gå på tur og ha plass og ha rom. Og jeg tror, i hvert fall for min del, da, så det viktig å ta vare på den sånn at folk flest kan ferdes i naturen. Og jeg jo grunneier også. Vi legger jo masse til rette for det på eiendommen vår og synes det hyggelig da, at folk ute og bruker naturen og har lyst til å legge til rette for det. Hva tenker du også om dette med dispensasjoner? Ikke sant, jeg tenker som så at strandsonen jo kanskje det fineste vi har i offentligheten i Norge. Og det noe av det fineste i Norge jo nettopp at vi eier naturen sammen. Og selv om du grunneier, så kan jeg gå på din jord, fordi at naturen ikke noen som kan si at jeg eier. Men det klart, strandsonen under veldig stort press. Og vi ser jo at spesielt her i Oslofjorden, men vi ser jo flere steder enn andre steder i Norge også, at det blir et stadig større press. Og det som problemet at den jo ofte i press mot andre gode hensyn. Andre gode ideer er jo ingen som får byggende strandsonen for å være slem, men den taper den kampen. Og derfor så mener jeg at vi bør være strengere. En dispensasjon skal være en dispensasjon, det skal være helt spesielle tilfeller. Og derfor så var jeg, nå ser det kanskje ut som regjeringen ferdig med å endre noen politikk her, men egentlig la jo regjeringen opp et forslag hvor det skulle bli lettere å få dispensasjon i strandsonen. Og jeg mener at det helt galt når vi hører på disse tallene, hvor det enkelte kommuner som sivilombudsmann sier at for 98% for godkjenning. Så da bør vi ikke lettere få dispensasjon. Vi bør jo gjøre det tvert imot. Vi bør stramme inn regelverket. For sånn her kan vi ikke ha det, for det å ødelegge natur, og det å ødelegge for fremtiden. Fordi vi vet at hvis du først har bygd ut, så det veldig vanskelig å få tilbake til det offentlige. Ja, det kom jo opp i Stortinget nå, dette med dispensasjonssøknaden, og det som du sier at det var et massivt press mot det vi trodde var det opprinnelige forslaget, og det ble snudd, så vi spente på hva som skjer når det kommer dit. Men jeg tror jo det viktig å differensiere da, for det jo litt sånn, vi kan sitte her i Oslofjorden og si at ja, her må vi ta vare på strandsonen, her skal vi ikke liksom bygge ned noen ting, så alle enige om det. Men hvis, for neste uke da, så skal jeg opp til Træna kommune i Nordland, som ligger 3 timer med hurtigferie langt ut i havgapet. Og hvis ikke du kan bygge strandsonen der, så kan du på en måte ikke leve der. Så det det å klare den balansen og se de forskjellene ulike steder i Norge. Så det jo liksom, strandsonen jo ikke bare strandsonen. Altså huk jo noe veldig annet enn langt ut i havgapet, ut i Atlanterhavet. Så vi må liksom klare den forskjellen, da, så ikke det blir tøft å bo i distriktene. Og forskjeller er det jo, ikke sant? Forskjeller er det jo. Men jeg tenker at skal du bygge i strandsonen, så bør det være helt spesielle grunner for det. For eksempel skal du ha kajakutleie, så må det nødvendigvis være i strandsonen. Det sier seg selv. Men skal du bygge et hotell,
så jeg uenig med det regjeringen sier. Lindhoff Selland sa at dette en gledens dag, nå skal det endelig bli lettere å bygge i hele Norge. Hoteller, næringsutvikling, vi kan bygge boliger. Det er politikk jeg uenig i. For det fører til at det blir mer stengsler, og det fører til at vi både ødelegger de fineste områdene i Norge. Det er dårlig for folk, og så er det dårlig for naturen. Vi vet at naturen er veldig sårbar. Og spesielt de områdene nært naturen, det er noe av de mest sårbare. Så jeg håper jo liksom, tenker tilbake at når jeg skal se tilbake til den tidlige politikken, så tenker jeg at det hadde vært veldig lite stilig at jeg var med på å gjøre var å gjøre det lettere å bygge ut i den fineste naturen vi har i Norge. Så derfor så tenker jeg at det er veldig viktig at vi er strenge, og egentlig bør være strengere. Jeg synes at på en måte, norsk rutslivs argument er mye bedre enn det som Høyre sier i sitt program, at de skal gjøre det lettere å bygge ut i kommunene. Men det jeg synes er interessant er, jeg er jo fra Larvik, og der har vi jo bygget et hotell i strandsonen. Det var et område som egentlig var litt sånn industrielt, det gikk en vei langs der. Bygget Farrisbad, basert på den lokale Farriskilden, stelte i stand hele stranda, lagde et turområde under hotellet. Så hotellet er liksom bygget over på enden av stranda, som nå er da tilgjengeliggjort og mye, mye mer aktivt brukt enn det det var tidligere. Så det er liksom ikke, det er ikke sort-hvitt eller enten eller da, som man kan gjøre og ta vare på strandsonen på veldig mange måter uten å si liksom nei, her kan man ikke gjøre noen ting. Så der er vi nok. Nei, det er klart, det er ikke sort-hvitt. Skal vi invitere deg til Farris bad? Nei, det er jo ikke sort-hvitt. Men skal du ta vare på naturen, så tror jeg avslutt at man må ha litt firkantede regler. Fordi ellers er jeg helt sikker på at man finner de smutthullene hele veien. Og som sagt, det er jo gode gjensyn. Alle vil ha hoteller, alle vil ha flere boliger, du vil ha hytter, du vil ha disse tingene. Men hvis man ikke er litt hard og litt konsekvent, selv om det kanskje kan oppleves urettferdig av og til, så tror jeg resultatet blir en mye større utbygging. Så det er jo et paradoks. Jo rikere vi blir, og det er jo bra på mange måter at Norge blir et rikere land, men det er også en trussel for naturen, for da vet jeg at naturområder blir mer sårbare. Så enda jo rikere vi blir i Norge, jo viktigere er det egentlig å ha et sterkt regelverk for å ta vare på naturen. For den kan vi jo egentlig ikke kjøpe opp for penger, og det er jo det som er en fare for at vi gjør, og det er jo bare å se på hvordan det er mange steder i Norge. Også mange steder i distriktet ser vi jo at de fineste områdene har blitt privatisert, og at det settes opp stengsler og gjerder som gjør at folk ikke får brukt de områdene, og det er en privatisering av naturen som jeg mener ikke bare annet av. Og reglene er jo egentlig tydelige nok, og har vært det veldig lenge, så det som er utfordringen, det er jo dette med dispensasjonen. Hva tenker du rundt det som er forslaget da fra Sivilombudsmannen om at det kan være rett og slett krevende i en del kommuner å ikke innvilge dispensasjonene, så mye som 75%, 97% og 98% var det i disse tre kommunene de undersøkte. Hva tenker du rundt det? Synes du at de har et godt forslag om at det kanskje da skal overføres til regionene? Jeg synes jo definitivt det er interessant, for jeg tror mye av problemet knyttet til det handler om den nærheten du har til søkeren. Da. Altså, vi har jo ikke så store kommuner i Norge, og hvis det er naboen din, fetteren din, han bort i gata som søker, og du kanskje er et område som du har et eller annet forhold til, og du mener bør brukes til det som det er søkt om, så tror jeg nok det er vanskelig å si nei, ja. Og så er det, i kommunene så er man jo veldig opptatt av næringsutvikling, at folk skal flytte dit, at det skal være attraktivt. Så jeg tror nok det noen ganger overskygger liksom den kortsiktige gevinsten av kanskje få noen til å flytte dit, overskygger den langsiktige gevinsten av at det blir hyggelig å bo der for alle andre, da. Og jeg kjenner veldig godt igjen den konflikten fra deler av Vestfold, hvor noen kommuner har vært beinhare og sagt at det er uaktuelt. Strandsonen er 100% freda, mens andre kommuner har vært ekstremt fleksible, hvor det har gitt veldig mye dispensasjoner, og det har vært veldig tydelig at ikke de burde gjøre det. Men jeg ser jo nede hos oss, og så er jo dette et ganske stort oppgjør, og det har jo ironisk nok, det positive er jo at det har blitt en sånn veldig sterk bevisstgjøring rundt det. Fordi man ser at, ok, her har det gått alt for langt. Dette, sånn kan vi ikke ha det. Og det tror jeg er bra, da. For det gjør at folk ser det, at da aksepterer man kanskje i større grad nei, og skjønner at, ok, her er det ikke noe vits å søke om dispensasjon, da. Jeg tenkte vi skulle gå videre med også andre, det er også andre trusler mot allemannsretten. Og paradoksalt nok så er det det at vi er så mange nå som bruker naturen. Det kan vise seg å være en trussel mot allemannsretten. Og noe av utfordringen her sånn, det kan jo da være dette med behovet for tilrettelegging. Og hvem skal finansiere den typen felles kostnader som vi har knyttet til dette. Vi er jo veldig opptatt av at tilgang til natur skal være gratis, men det er mange som nå ser etter hvordan er det man kan få til denne typen fellesfinansieringer. Og Visit Sognefjord, de har foreslått en såkalt innreiseavgift, en pilot på det, et forslag som de nå har sendt inn til Stortinget. Hva tenker dere rundt dette med finansiering av fellesgoder?
Altså, det er jo et skikkelig dilemma, fordi at jeg er helt enig med Norsk Friluftsliv, og det er veldig mange organisasjoner mener, at allemannsretten sier at det skal være gratis, og at det, er, på en måte, det skal ligge til grunn. Det skal ikke koste penger å være ute i naturen. Men så ser vi at det er så stort press på noen områder, at man bruker som infrastruktur, at noen form for betaling på en eller annen måte tror jeg det kan være rettferdig å se på. Og jeg så på det visit Sognefjorden. Yep. Ja. De har vel et modell etter Svalbard. Og det er klart, Svalbard er jo litt spesielt, det er litt lettere å gjøre det der. Men det kan være interessant i det, men det kan også være andre måter å gjøre det på, at du på hotellene i området legger på en tier, en 20-kroning, 50-lapp, som skal gå rett tilbake til ta vare på infrastrukturen, ha toaletter, ha søppelplukking, gjøre alle disse tingene. Eller det kan være parkeringsplassene, hvor det kanskje er noe høyere parkeringsavgift. Sånn at det å gå i naturen skal fortsatt være gratis. Mm. Men du kan finne en eller annen måte å avgiftsbelegge det å være turist, da. Så er man jo på besøk, som jeg tror har mye tro på. Men det som jeg også tror er, det er jo helt usiktig at du sier at vi er for mange mennesker. Vi er ikke for mange mennesker, men vi er for mange mennesker akkurat de samme stedene. Mm. Så det jeg tror vi har en stor jobb å gjøre, er å tilrettelegge flere steder og gjøre flere steder kjent. For det er jo ikke problemet at folk er for mye i naturen, tvert imot, det er for lite i naturen. Problemet er at det er bare veldig mange som er akkurat de samme stedene. Så der tror jeg også vi kan gjøre en stor jobb med å rett og slett gjøre flere steder mer kjent, og gjøre det enklere å komme til noen steder. For vi ser jo at de stedene som har lagt til rette for det, det er jo der også, det er for mye folk. Og det er klart, da sliter det på naturen, og hvis naturen blir ødelagt, så forsvinner det allemannsretten, for da er det ikke natur å ferdes i. Så det er et sånn dilemma, virkelig dilemma. Hva tenker dere? Så jeg er nok i utgangspunktet skeptisk til å avgiftsbelegge det å bruke naturen, og mener at det skal være gratis, og at det er et veldig, veldig viktig prinsipp, da. Og at det liksom alltid må ligge i bunn. Men når det gjelder liksom prising av ting i naturen, så tenker jeg at vi bør tenke egentlig litt større, da, i stedet for å si at okay, vi skal avgiftsbelegge denne parkeringsplassen eller dette området i Sogndal. Jeg synes det er mer interessant å se på hvordan vi prissetter natur i hele Norge, for det gjør vi ikke i det hele tatt. Og nå har det akkurat kommet på plass et sånt rammeverk i FN og EU, hvor du kan regne natur inn i BNP, altså at du kvantifiserer verdien av naturen. Og det er ikke noe vi har gjort i Norge i det hele tatt, og ikke tenkt på overhovedet, og det mener jeg er interessant både når det gjelder det å være i og bruke naturen, når det gjelder å bruke opp naturen, altså når vi skal bruke biomasse til noe som jo skal redde klima, så skal vi jo erstatte olje med alle mulige ting fra naturen, men vi prissetter på en måte ikke bruken av det. Så jeg tror jo veldig på i mye større grad kvantifisere, altså sånn at vi forstår verdien av natur både gjennom bruk og produksjon, og at vi ser litt sånn større på det. Da. Så jeg kunne ønske meg egentlig en debatt som gikk på mer enn bare det å være i naturen, men hele bruken av naturen og presset på naturen fra alle kanter, egentlig. Da. Mm. Og så er det jo et spørsmål om, fordi det er jo dette med balanseringen også av at det krever noe infrastruktur, det krever toaletter, det krever noe parkering for at vi skal bruke det. Og jeg har jo også hørt for eksempel fra Trolltunga, så sier de at kom til oss, for vi har tilrettelegging, i stedet for å spre det rundt der hvor det ikke er tilrettelegging. Mm. Så hvis vi skal spre det rundt, som jeg støtter absolutt, så er det jo da flere steder hvor man må ha en sånn type tilrettelegging, da. Og hvem skal faktisk bekoste det? Nei, jeg tenker jo at det bør det offentlige gjøre i stor grad. Noen steder vil du ha private initiativer, noen ja, hoteller eller andre som ønsker mer næringsutvikling hos seg, og ser på dette som en, måte, mulig, ja, en mulig investering. Men ellers tenker jeg at det offentlige har et stort ansvar for å tilrettelegge for natur. Og den viktigste naturen du legger til rette for, det er jo den naturen du har i nærområdet ditt. Det er klart det viktigste for folk er jo å bevege seg hver dag, gå i skogen i områdene der du bor, gå langs sjøen hvis du bor i sjøen. Så det at man, kommunen bør legge til rette for at folk skal kunne være, bruke noen av naturområdene sine lokalt, tenker jeg er det aller viktigste. Kommunen har et veldig viktig ansvar der. Absolutt. Kommunen er den viktigste aktøren, og da må de få de verktøyene og økonomien til å funke noe med dette. For det er klart det er noe som lett kan tape i konkurransen mot andre gode formål i kommunene. Og det vi ser da i den andre enden, det er at hvis det ikke er tilrettelagt, og det er veldig stort press på noen steder, så ser vi jo da at noen kommuner nå bruker denne nye muligheten i paragraf 15 til at de kan legge restriksjoner på bruk av ulike naturområder.
I stedet for at det, som sagt, tilrettelegges eller informeres, så sier man, som du, vi så eksempel her nå i dag, fra en kommune, stad kommune, som i tilknytning til en populær surfarena, så har de sagt at her presset så stort, så her forbyr vi, her forbyr vi telting. Hva tenker dere rundt at kommuner kan, kan treffe den typen beslutninger uten at det stadfestes av fylkesmannen? Altså, jeg forstår jo beveggrunnen deres, for jeg ser jo at noen områder så er presset helt ekstremt stort, og det blir liksom brukt på en måte hvor naturen blir liksom brukt opp litt. Men samtidig så er jeg nok litt skeptisk til den, den måten å gjøre det på, for allemannsretten ligger på en måte til grunn uansett. Og hvis alle kommuner skulle begynne å gjøre det, så ja, jeg må innrømme at jeg er litt skeptisk til det, altså. Mm. Nei, jeg veldig skeptisk, og jeg tenker jo at allemannsretten skal ligge der. Den skal ligge der i helt i grunn, og det kommer vi sikkert tilbake til senere i samtalen også. Men det er klart det finnes sikkert situasjoner hvor det rett og slett presset er for stort, og at det at det er så stort er en trussel for allemannsretten. Og da får man gjøre unntak der. Men jeg tenker at det kan ikke være sånn at kommuner bare som på en måte føler det behagelig, skrenke den rettigheten som vi alle har til å være hvor vi er og telte når vi ikke er så langt for andre. Det er vel 2-3 dager i strekk. Så jeg tenker jo at det skal være siste utvei for kommunene. Når alt annet er prøvd. Når alt annet er prøvd, og rett og slett at dette er det riktige å gjøre. Og det har gått til at da burde det måtte være noen andre instanser inn også. Men der hører jeg jo gjerne mer fra deres organisasjoner, da, hvor dette her fungerer, om det er steder hvor dette misbrukes av kommunene. For sånn skal det ikke være. Dette er jo veldig tidlig, og vi har jo fryktet at det kan bli, terskelen blir for lav, og har en følelse av at det kan gå i den retningen, men klart dette er noe vi kommer til å følge veldig og se hva konsekvensen. Ja, og så bør det ikke være midlertidig, tenker jeg. Altså, hvis du først gjør det, så er det jo lett at du på en måte bare, her hos oss er det ikke lov å telte noen gang. For det er jo sånn at hvis du først innfører en sånn lov, så er det jo ganske lett at den bare blir værende. Så jeg tenker jo at den bør være veldig midlertidig. Er det for eksempel i juli måned at det da er helt kaos? Man kan kanskje si i juli da. Men å ha laget sånne regler for hele året som bare, måtte bare blir standard når flere og flere kommuner gjør det, så går vi jo helt feil vei, så det må vi virkelig sørge for at det ikke skjer. Det kan jo ikke være liksom festivalcamp med mange hundre mennesker teltene hele sommeren heller, så det er jo, men jeg tror det er en del andre ting man kan prøve først da. Ja, ja. Jeg har også lyst til å snakke litt med dere om dette som stadig er oppe, og det er jo klart dette året har vært spesielt, og vi ser hvor glad vi er og viktig naturen er for oss, men i Norge så er jo dette en del av kulturarven vår. Men som vi også har sett i dag, at det er jo, som vi vet, det er jo veldig mange som ikke har dette med seg som en del av sin identitet og sin kultur. Og som det ble påpekt, at friluftsliv og dette å forholde seg til allemannsretten, det er noe som må læres. Og dette er jo noe alle friluftslivsorganisasjonene jobber mye med, både når det gjelder å tilrettelegge, men også opplæring og introdusere til naturen. Både for barn og for andre som kommer flyttende til Norge. Sånn sett så synes vi, og vi kommer ikke helt utenom økonomi, sånn sett, så synes vi det er et paradoks at vi ser at også i årets budsjett så er det en reduksjon i aktivitetsmidlene til kommunene. Det er de midlene som ikke brukes til løpende aktivitet, men nettopp til å nå disse nye gruppene. Og siden 2017 så har aktivitetsmidlene nå blitt redusert med en tredjedel. Hva kan vi forvente av Høyre og Arbeiderpartiet neste gang det skal legges frem et statsbudsjett? Kan vi se at gode ord, som vi nå ser at det har kommet flere inn i programmet til Arbeiderpartiet etter landsmøtet, at det også omsettes i faktisk å kunne gjøre det mulig for friluftslivsorganisasjonene å bidra til å føre kulturarven videre? Ja, fra Arbeiderpartiets side så mener jeg definitivt det. Og det er klart at frivilligheten gjør en fantastisk jobb. Og frivillighet skal jo være nettopp det, det skal være frivillig. Men frivillighet er ikke gratis. Men det er de aller beste investeringene vi gjør, for det er ingenting vi får mer igjen for hver krone vi har enn til frivillighet. Og jeg vet jo at deres organisasjoner gjør en fantastisk jobb med å ha aktiviteter, ha opplæring for folk som jobber i barnehager, for folk som jobber i skolen, som kan ta med seg dette her videre. Og det er klart at det viktigste for folkehelse det er å ta vare på hverandres helse. Og at folkehelse handler ikke bare om hvilke valg jeg gjør og hva jeg spiser. Det handler om hvordan vi som samfunn er. Og vi har et ansvar for hverandres helse. Så jeg tenker at friluftsliv er jo kanskje det aller beste vi kan gjøre for folkehelsa. Så hvis vi lærer spesielt barn da, å bli glad i naturen, så har de fått en gave for livet. Og vi vet jo at det er jo ikke sosialt rettferdig hvilken barn som lærer seg det.
Derfor så tenker jeg jo at skolen, barnehagen, men spesielt skolen, jo det viktigste verktøyet vi har. Og Arbeiderpartiet, vi sier jo i vårt program at vi skal ha en times fysisk aktivitet hver dag. Og så blir vi ofte litt narret av høyresiden, for de sier sånn at vi vil ha natt og dere vil ha gym. Det handler ikke om gym, det handler om å bevege seg. Det handler om å være ute. Det handler ikke om at du skal skifte. Det handler nett kanskje tvert imot om at du ikke skal skifte. Men bare gå ut, være i naturen, kanskje til og med lære ting om naturen mens du ute. Men at du får beveget deg. Fordi at stillesitting, fedme og det å ikke lære seg å bruke naturen der du bor, det tror vi noe av det aller viktigste vi kan gjøre for folkehelsa i Norge. Så det et sånt klart løfte fra vår side, å ha fysisk aktivitet hver dag og mer støtte til aktivitetsmidler for den frivillige sektoren. Men det du nevner der også, men jo innført allerede, det ligger jo i skolen i dag. Men det ligger jo i undervisningsplanen. Altså det jo, når du driver med matte i dag, så gjør du det. Altså du går ut enten i skolegården, eller hvis du så heldig har en skoleutdiskeven, så måler du omkretsen på et tre. Så det ligger jo i læreplanen i dag. Og vi husker da vi begynte med det, så satt jeg i bystyret i Drammen, og da hadde vi sånn prøveprosjekt på det. Og da var det Høyre og Arbeiderpartiet sammen, faktisk, var enige om det, fordi vi ønsket å ha Norges beste skole. Og der ble friluftsliv en del av den helt vanlige undervisningen da. Men blir med og gjør dette på en times fysisk aktivitet hver dag. De gjør det allerede. Nei, det gjør de ikke. Det gjør de ikke. Det har vi gjort veldig mye nærmere. Men jeg veldig enig i det at dette handler om mer enn bare liksom, penger til friluftsorganisasjonene. Det handler om folkehelse hele løpet. Altså, skolen tror jeg ekstremt viktig. Når du snakker om... altså, nå det jo ikke bare innvandrere som kanskje ikke kjenner den norske turkulturen. Jeg ser jo, for meg som bor ute på bygda, da, så ser jeg jo ganske mange byfolk som ikke vant til å bruke naturen. Jeg har sett det særlig mye det siste året, og som ikke kjenner både mulighetene og begrensningene i allemannsretten, og som gjør litt mye rart innimellom. Så jeg tror jo veldig på både å formidle og satse mer på det. Vi har jo i fylkeskommunene, så har jo, de har jo fått et mye sterkere ansvar for akkurat dette. Så der det jo, mens jeg satt i fylkeskommunen i Vestfold, så tror jeg vi nidoblet budsjettet på folkehelse, og der var jo hovedfokuset nettopp tur og natur. Da. Så jeg tror vi må gjøre det på mange områder. Altså, det må være helt fra starten av livet. Det liksom, jeg er veldig enig med Åsmund når han sier at dette veldig sosialt skjevt. Da. Det handler kanskje ikke alltid om liksom hvor du bor, men hva slags familie du kommer fra. Om du er heldig å komme fra en familie som er vant til å gå på tur, eller om du ikke er det. Og så er det jo et element til, og det tror jeg er veldig viktig, det er jo introduksjonskurset. Der er det jo endret nå, sånn at dette blir en større del av introduksjonskurset. Og det tror jeg er viktig. Selv om jeg må jo innrømme, jeg har jo vært med på noen sånne introduksjonskursturer på ski, med folk som aldri har gått på ski før, fordi jeg har jobbet som skiinstruktør, og den gleden når folk opplever natur for første gang, selv om man tryner 100 ganger på ski, den så fantastisk. Da. Og jeg ser at veldig mange tar det med seg, fordi at det handler mye om trygghet eller utrygghet. Altså, hvis ikke du vant til norsk natur, sånn som jeg har familie fra New Zealand som kommer opp til Norge, så de sånn, de tror jo det både krokodiller og slanger og edderkopper og alt mulig rart, ikke sant? For de kjenner ikke naturen. Så det noe med å være trygg på at det trygt å ferdes, hva du kan gjøre, at i norsk natur så kan du faktisk omtrent gå overalt. Det viktigste bare å ha riktig klær. Det liksom greia. Så, og så det jo sånn, vi har jo folkehelseperspektiv på det begge to og nå, men og folkehelse jo en veldig god, vi sier ofte at det en veldig god bieffekt av det å være ute, fordi det jo mye mer enn at vi gjør det fordi vi skal være sunne. At det en del som sagt av vår kultur og vår tilfredshet og vår livskvalitet, som du sier at de mestrer ikke å gå på ski selvfølgelig første gangen, men hvilken glede det utløser, og det alle vi som glad i dette og ser hva det gjør med oss, så det jo et sterkt ønske om å bringe det videre. Ikke sant? Og det handler jo veldig mye om folkehelse det også. Ikke sant? Hodene våre handler jo mye om kanskje det viktigste i folkehelse er hvordan vi har det. Og ikke sant, når vi snakker om friluftspolitikk, så tror noen blir alltid sånn at tror at dette handler om politikk for friskusene, men det handler jo ikke om det i hele tatt. Nei, for de trenger jo, men de vet hva de skal gjøre. Men det for alle andre. Og det som jo det fantastiske utgangspunktet jo at nesten alle har lyst til å være ute i friluft. Hvis du spør hva skulle ønske du gjorde mer av, så det nesten ingen som svarer at jeg skulle ønske å gikk på treningssenter. Men du sier at den treningen jeg skulle gjort, men jeg skulle jogge ut i naturen, jeg skulle vært mer ute, vært mer i aktivitet. Så folk vil, men vi må bare hjelpe folk å få det til. Og det klart, det handler mye om vaner, det handler om å lære seg å bli glad, det handler om å lære seg hvor lett det og der gjør frivilligheten en fantastisk jobb, og så jo som sagt det aller viktigste målgruppa for det jo unger, for det jo da man på en måte lærer seg dette for resten av livet.
Og levekårsundersøkelsen viser at den aktiviteten hvor det er en overrepresentasjon av innvandrerbarn, det er nettopp friluftslivsorganisasjonene, i motsetning til andre organiserte aktiviteter. Så det også demonstrerer jo hvor viktig den typen organisasjoner er, da, og den typen midler er, for å få med oss nye grupper som ellers ikke tas med mor og far. Veldig. Veldig mye fritidsaktiviteter er jo dessverre blitt veldig dyrt. Altså det å spille fotball er jo blitt kjempedyrt mange steder, som jo burde vært veldig villig. Men også ski er veldig dyrt. Men det å være i naturen er jo gratis. Så sånn sett er det det mest inkluderende fritidstilbudet man kan ha for ungdom, det unge barn og ungdom, det er jo å være ute i marka. Og så tenker jeg at de trenger da flere ordninger som gjør at det kan koste, for eksempel kajak, redningsvest, et telt, må bli tilgjengelig. Og det finnes jo det her fantastiske prosjektet BUA, som har kommet mange steder i Norge, og jeg mente at jeg skulle få det i hver kommune nå. Og ønsker ikke penger på det, for det er bra for miljøet, det er bra for sosial rettferdighet, og så er det bra for folkehelsa, fordi at flere folk er utendørs. Så er det bærekraftig? Det er skikkelig bærekraftig, fordi de fleste trenger ikke å ha sitt eget telt. De fleste bruker telt kanskje en eller to ganger i året. Der er jo veldig mange norske kommuner flinke, da. De har utlånsordninger for idrettsutstyr og friluftsutstyr og telt og kajaker og elsykler til og med, så du kan teste det en kort periode før du eventuelt går skritt ut med å kjøpe, så det er veldig bra. Og så skal det være for alle. Det er, noen tidligere har jo sånn ordning kanskje vært litt, nesten en fattig kasse. Sånn skal det ikke være lenger. Det skal være noe som alle kan bruke. Også fordi at folk med god økonomi bruker heller ikke teltet sitt hver helg. De bruker kanskje på en gang i året. Da bør også de gå og låne det i stedet for å eie sitt eget telt. Det er bra for økonomien. Jeg har vært på flere av disse BUA-stedene der jeg bor. Og det er klart, der får du flott utstyr, og de sier at det treffer veldig godt. Det treffer hele befolkningen. Så det bør vi bare gjøre mye, veldig mye mer av. Gode tanker rundt dette med å få inkludert alle i å videreføre kulturarven, og da kan vi jo avslutte med å liksom tenke den kulturarven og allemannsretten inn i evigheten, eller i alle fall inn i grunnloven. Det er jo sånn at i Norge så har vi balansert det godt mellom eiendomsretten og allemannsretten, og eiendomsretten eller grunneierretten ligger jo i grunnloven allerede. Og det ligger jo da et forslag om at også allemannsretten bør legges der som en like viktig verdi. Den skal nå opp for annen gang i kommende stortingssesjon. Hva tenker dere om det? Er vi spente? Vil Arbeiderpartiet og Høyre støtte at allemannsretten tas inn i grunnloven? Jeg tror vel i utgangspunktet at allemannsretten er veldig godt sikret i dag. Og det handler jo litt som du sier, om alle dispensasjoner og sånne ting som gis i mye større grad enn om det ligger i vanlig lov eller i grunnlov. Jeg er jo også grunneier, så jeg ser jo den andre siden også. Så det er jo en sånn vanskelig balansesak, men jeg tror nok det å hegne om og bevisstgjøre og lære opp folk kanskje er viktigere enn om det står i grunnloven eller ikke, da. Vi skal nok klare å gjøre det også. Ja, jeg tenker at det er ingen motsetning. Jeg tenker tvert imot at det står i grunnloven. Og grunnloven skal jo ikke være, det som alle Norges lover, men det skal være det viktigste i Norge. Og jeg tenker at kanskje det viktigste i Norge, noe av det fineste med Norge, som gjør Norge til det flotte landet vi er, det er jo nettopp at vi eier naturen sammen. Og at vi kan gå hvor vi vil, være hvor vi vil. Og jeg tror vi alle ser på det som en norsk verdi, men vi kan ikke ta det for gitt at det kommer til å være sånn for evigheten. Og det finnes konflikter som kommer til å komme. Og nettopp det at vi har fått mer rikdom og større forskjeller mellom folk, gjør jo at dette kan være under press. Så Arbeiderpartiet har jo ment at dette skal inn i grunnloven, og fremmet forslag om det på Stortinget. Og så tar det jo lang tid å endre grunnloven, det må gjennom flere behandlinger. Foreløpig har vi jo ikke fått nok støtte, men jeg håper jo etter hvert at det kommer flere partier på banen, og vårt landsmøte som vi hadde denne våren her vedtok det på nytt, at allemannsretten bør inn i grunnloven. Og så ser jeg jo at fra høyrepartiene er det så langt, har de sagt at dette tror de ikke kommer til å skje, men jeg håper jo etter hvert at det kommer sterkere krefter også i Høyre, som ser at dette kan være en viktig politikk for fremtiden, for å hegne om kanskje noe av det fineste vi har i Norge. Men jeg tror det er litt skummelt å tro at liksom grunnloven løser alt. Altså Arbeiderpartiet har jo fått inn retten til arbeid i grunnloven, men alle har jo ikke jobb for det. Så det er liksom noe med hvordan du bruker og hvordan du forvalter, som jeg tror kanskje er viktigere enn den der, at du tror liksom, check, nå er det grunnloven, så da er liksom alt løst. Det er mer operasjonaliseringen av det som er viktig. Det er jeg selvfølgelig helt enig i. Det er jo ikke sånn at det løser alle problemer på ingen som helst måte. Men jeg tenker jo tvert imot da, at vi har det i grunnloven, gjør jo at vi får en enda større forpliktelse til det. Og det gjør jo faktisk at enkeltpersoner kan gå til
sak dersom man mener at dette her det strider mot grunnloven. Og det jeg reagerte mest på med det, så at Høyre har hatt et distriktsutvalg, som blant annet Trond Helleland, som parlamentarisk leder, leder. Nei, takk for han som leder distriktsutvalget. Han har vært med i distriktsutvalget. En lang rekke Høyre-representanter. Og der brukte de på denne at dette her strider mot den private eiendomsretten. Og jeg mener at det på en måte en helt... reagerte jeg mer på argumentasjonen enn faktisk konklusjonen. For da sier vi etterpå at det konflikter som i dag, og som kommer til å bli større i årene som kommer. Hvor den private retten du har til å eie din del av skogen, din del av kystlinja, står over det som offentligheten skal gjøre. Så jeg tenker jo nettopp i møte med en sånn argumentasjon, så bør vi hegne om allemannsretten og få det inn i grunnloven. Da tror jeg vi sier takk for nå. Vi har brukt denne dagen til å belyse ulike sider om hvorfor det er så viktig å hegne om allemannsretten. Hvilke trusler vi ser at den står overfor, hvordan vi kan ta vare på den. Og så får vi se om vi får den inn også i grunnloven etter hvert. Takk skal dere ha. Takk for invitasjonen. Takk skal dere ha. Da gjenstår det for meg å si tusen takk for følget. Og jeg skal også minne om at vi har et nytt webinar som sendes på Facebook i kveld klokken 20. Der vil vi også snakke om allemannsretten og hva den betyr for folk flest. Så velkommen dit også.